så har det selvfølgelig litt med konkurransesituasjonen å gjøre. Hvis du kjøper komponentene sine fra den samme markedsplassen, så vil jo komponentene like, men det tror jeg er rett. Det er ikke sånn. Før så hadde du Mercedes, så var det en kvalitetsbil. Nå har det ingenting, prisen på bilen har ingenting å si med kvalitet lenger. Fordi at alle biler produseres av roboter, og det er ikke sånn som sagt at en fyllesyk mekaniker gjorde en dårlig jobb på mandagen enn gjorde andre dager. Så nå er det blitt mye mer like, og det er forskjell mellom biler går mer på design enn på andre ting. Og så kan man spørre seg om innkjøp er helt formalisert, og da er vi tilbake til det samme som vi snakket om før. Formalisering, kan du beskrive det helt spesifikt, enten en forsikring, en flyreise eller et industriprodukt. Og det er jo ikke bare kvaliteten på produktet, du må også tenke på kvaliteten på leveringen. De sa de skulle levere på torsdag, kom varene på torsdag. Sånne ting må du vurdere. Men jeg sier ikke at dette ikke virker, men jeg sier at det er mer til det enn bare å kunne møte en leverandør på nettet og si at jeg trenger 100 av det her, og så får de i posten. Det er mer til det å kjøpe enn akkurat det. Men på mange ting er det nok mye å hente. Outsourcing. Ideen er at vi konsentrerer oss om kjernevirksomheten vår, og alt annet outsourcer vi. Statoil solgte sine bensinstasjoner. Nå kan vi si vel, Statoil driver med olje. Bensinstasjoner selger jo det produktet. Men salg av olje, og det å finne olje og produsere oljen, det er to helt forskjellige ting. Så jeg tror Statoil fant ut at dette ikke er en del av vår kjernevirksomhet. Så de solgte ut det der til et annet firma. Flyselskap kan konsentrere seg om drift av fly, outsource IT, det gjorde SAS. Det mener jeg var en feilbeslutning. Hvorfor det? Jo, for det er jo ingen flyselskap som lager sin egen fly, de kjøper det. Men det å ansette piloter og ansette flyvertinner, og holde orden på logistikken og fylle drivstoff på flyet, og vedlikeholde flyet, og bagasjesystem, alt det kan outsources. Sånn at Norwegian driver ikke sitt eget bagasjesystem. SAS er ferdig med å selge sitt bagasjesystem, altså sin SAS Ground Handling, for det kan like godt gjøres av andre som er mer spesialisert på den tingen. Men hva er et flyselskap i dag? Det tror jeg SAS ikke spurte seg. Vi mener IT er viktigere enn flyene. Det er jo med på datasystemet de møter kundene. Det er datasystemet som holder orden på logistikken deres. Det er datasystemet som holder orden på flyrutene. Det datasystemet som håndterer unntakssituasjoner, det er det driver flyselskapet i dag. Så hvis det var SAS, jeg sagt, er ikke mot å outsource driften av flyene, eller bagasje, eller vedlikeholdet. Mye av det er allerede outsourcet. Men hva er flyselskap? Jo, det er IT. Det her er det jeg kaller kjernevirksomhet. Det er selvfølgelig andre grunner til å outsource. Det er for eksempel at noen av bergene som de begynner å produsere alt i Kina, for det er billigere å produsere i Kina enn i Norge. Så outsourcer de produksjonen, så sier de vel, det vi satser på, det er salg og design. Det er våre hovedområder. Og Ulstein-konsernet rett borte i høyre der, de har jo skipsverft, men de tjener mye mer penger på å lage sånne tegningspakker til utlandet. Så da bygges Ulstein-skip i Kina. Ulstein er tegnet, Ulstein driver logistikken, Ulstein ordner med utstyr, så Ulstein selger egentlig en høyere kompetanse enn det å sveise sammen stålplater om å skru sammen ting. Den kompetansen gjøres i mange land. Ulstein gjør det i Norge også. Det tror jeg er veldig viktig, for dem har de kontakt med designavdelingen til produksjonen. Men de tjener mye mer. Jeg tror de har sånn 5% fortjeneste på verftet, og så har de 20% fortjeneste på design. Så der er det pengene ligger. Problemet med outsource er, mister du kunnskap? Hvis produksjonen gjøres i Kina, så kan det hende at de i produksjonen har tips til hvordan du kan designe ting som er lettere å produsere. Og jeg vet også der i Moxi, der det er god kontakt mellom produksjon og designavdeling, i Glamox, Osau og de andre stedene, så kommer de fra produksjonen opp og sier, hør her, det her kan ikke, det her er for tungt å produsere, vi må endre på design. Så der kan du miste en del kunnskap. Mister du kontroll?
Hvis du reiser til Kina i dag, så kan du kjøpe sånne allværsjakker. Og da finnes det tre varianter. Du kan kjøpe ekte, altså en, for eksempel en norrøna produsert jakke med norrøna design, som norrøna selger med sin merkevare. Så kan du kjøpe fake, som er nøyaktig den samme jakken, men norrøna vet ikke at den er produsert, for den fabrikken som fikk ordre å produsere 1000, de produserte 1500, så selger de 500 på seg selv. Og så kan du kjøpe fake-fake, og det er en jakke som har noen av logo det hele, men som ikke er noen av jakke, da, med dårligere Gore-Tex og sånne ting, som sannsynligvis lekker og detter fra hverandre etter kort tid. Så du har flere valg, men det er det problemet, at når du outsourcer produksjonen, så outsourcer du også kunnskap om å lage det her. Og jeg nevnte det ytterpunktet eksempelet, Porsgrunn Porselen, som fikk Norway Designpris, flott, stor bankett, fin diplom og det hele, på et kaffeservise. Og så var det jo litt flaut for Porsgrunn å innrømme at det kaffeserviset var laget i Bangladesh. Og så etter en tid kom det også frem at det også var designet i Bangladesh. Så det var ikke mye Norway i det produktet. Så det er problemet. Du outsourcer produksjonen, og så er det fornuftige folk i andre land, og så finner de på, ja, nå vet vi litt om dette produktet, hva nordmenn vil ha i kaffeservis, og hva de vil ha, allværsjakker og sånne ting, og så etter hvert så kan de designe bedre jakker der nede enn det vi klarer i Norge. Og sitter vi bare med én ting merkevaren, og det kan være farlig på tid. Kan vi stole på at leverandørene gjør jobben, at de virkelig kommer med det produktet med den kvaliteten som vi ønsker? Og det som mange norske bedrifter har lært, og andre europeiske, er at du må ha dine egne folk i Kina for å passe på. Først da får du til. Det nytter ikke å inspisere fabrikken. Du må være på stedet og sjekke produksjonen hele veien gjennom. Da kan det fungere. Jeg har noen eksempler etter vi har diskutert dette her med SAS. Røde Kors, outsourcer IT-driften. Ja, kan du si Røde Kors? Kan du si vår kjernevirksomhet? Jeg driver som veledig organisasjon. Vår kjernevirksomhet er ikke IT. Det er et farmoment. Hvis du outsourcer alt med IT, så har du heller ikke IT-kompetanse innad i organisasjonen. Så nå er det et svært jordskjelv i Pakistan. Og Røde Kors skal få ned sine, vi ønsker å være på pletten først. Det er jo konkurranse med disse hjelpeorganisasjonene. Sant? Fordi like etter jordskjelvet så er det veldig mye medieomtale, og da er det veldig viktig for Røde Kors at de er der, og blir sett og viser seg. Da kan de få mer penger fra bidragsyterne. Og da kan jeg tenke seg, vel, det kan hende at et annet, si norsk folkehjelp enn noen andre, har mer kompetanse på data. De har skikkelig datagrunnlag for Pakistan. Og det første de gjør med en gang de får beskjed om jordskjelvet, det er de kutter ut veier, flyplasser, havner seg berørt. Og så ser de hvordan skal vi, så plukker de ut hvilke byer som er sterke skadd, og så kan de lage et dataprogram og hjelpe dem med logistikken. Sånn. I stedet for å sende varen til den havnen som åpenbart beskadder jordskjelvet, så sender du det dit. Du sender det kanskje til flyplassen i nabolandet, og så er det en vei som fortsatt er åpen over her. Så kan de tenke seg at Røde Kors blir outsourcet, blir utkonkurrert av noen som behersker IT. Men så hvis jeg satt i Røde Kors og var med på et vedtak om å outsource IT-drift, vil si yes, men da må vi hyre en annen konsulent slik at vi alltid har IT-kompetanse, for IT kan være viktig for Røde Kors. En bank outsourcer vakthold til Securitas, sant? Altså utenfor banken så står det en fyr med uniform, og så tenker du at det var jo greit nok før, for det eneste du skulle til var å hyre en fyr, og så kjøper en fin hatt og en uniform til han, så han kan stå utenfor banken. Men nå så skal han skal få lov å stå utenfor banken, så må han ha kurs. Så han kurs i bruk av gasspistol, for det han får lov å ha. Kurs i bruk av kan han håndtere kriminelle og håndjern og så videre. Og så tenker du, uff, vi orker ikke bry oss om det her. Vi kjøper heller han fyren fra Securitas, og så tar de seg av det. Spesialisering. Og det er helt sikkert penger tjener på det. Men før, nå har ikke så mange banker i Norge i vakthold, men ta USA da. Før så kunne du spørre han den der fyren som var ansatt i banken. Du er direktøren inne. Eller han ser at du kommer og sier han, direktøren bare med å si at det møtet blir flyttet dit. Så han kunne gjøre mer enn bare å stå der med pistolen sin. Men klart når du leier den fra et vaktselskap, så kan ikke du spørre han om noe som helst. Han vet ikke hvem du er. Så han vil ikke
ikke sikkert han vet han står utenfor en bank eller, for han stod et annet sted i går og står her i dag, så han vet bare han skal passe døren og stoppe folk som kommer med våpen. Det er det hans jobb. Så du mister noe, men sannsynligvis så lite at du er villig til å ta det tapet, fordi at det er mye billigere, eller blir for vanskelig å håndtere den tjenesten. Har det her med formalisering å gjøre? Ja, hvis du kan beskrive den tjenesten helt eksakt, så kan du outsource. Hvis du ikke kan beskrive tjenesten eksakt, så er det vanskelig. Og kan vi beskrive den tjenesten eksakt? Ja, det skal stå en uniformert gyldig person utenfor døren fra klokken 08 til klokken 16 hver dag i bankens åpningstid. Det kan du beskrive. Og så ser du at vi går glipp av noe, men det er lite. Så du kan outsource ting som kan beskrives eksakt. Hvis vi kjøper blyanter og papir, så kan vi outsource den tjenesten, fordi den bestillingen kan beskrives ganske eksakt. Så det har mitt med formalisering å gjøre. Så disse markedsplassene vil fungere bra, outsourcing vil fungere bra, hvis du klarer å formalisere de tjenestene du flytter ut til andre. Insourcing, det er mer aktuelt i dag. Ta virksomheter hjem. Og hvorfor er det mulig? Jo, her kommer IT inn. Vi automatiserer, og da blir ikke arbeidslønningen eller forskjellige arbeidslønninger så stort problem. Går du bort på Brunvoll, så gjøres alt arbeid av maskiner. Og det er klart at noen må betjene de maskinene, men det er langt færre folk i dag i forhold til produksjonen enn det var for 50 år siden. For 50 år siden var lønninger en veldig stor utgift. I dag er lønninger blitt en mindre utgift, for maskiner blitt en større utgift. Slik at når produksjonen din i høy grad er automatisert, så er det fullt mulig å gjøre den i Norge, selv om lønningen er høyere her. Og vi så det på disse turbøkene våre. Helt i begynnelsen, vi skulle lage den første boken i 5000 eksemplar, så bar vi om et tilbud fra Latvia. Men fra Kina begynte å undersøke det. Og så oppdaget vi en stor problem med Kina, var at det var 3 måneders leveringstid, altså 3 måneders frakttid pluss 1 måneds leveringstid, 4 måneder før. Og vi var ikke ferdig med boken før i august og skulle ha den ferdig til julemarkedet. Det var det første problemet. Så oppdaget vi at prisen var omtrent den samme. Da tenkte vi, det er noe veldig rart. Det er jo mye billigere lønninger i Kina. Det koster det, kan de få 10 kroner til, men så får de 250 kroner her. Men så går det på et modernt trykkeri, og hva er det du ser? Jo, du ser maskiner. Du ser papir, du ser maskiner som sier klump, klump, klump og produserer bøker. Det du nesten ikke ser folk. Det går en fyr rundt, og så justerer litt her, og justerer litt der, og trasker rundt, og så kommer det en fyr med en trøkk med papir og plasserer inn i en maskin og henter noen bøker og kjører ut igjen. Men altså, det er ikke et folksomt sted. Og det ser vi på, snakker med de på trykkeriet, det som er papir er en utgift, trykksvert er en utgift, leie av maskiner er en utgift, lønn er en liten utgift. Og de i Latvia eller Kina har de akkurat de samme utgiftene som i Norge, bortsett fra at de har en lavere lønnspost. Men så har de en høyere fraktkost. Og summa summarum, så er det nesten ingen forskjell. Jeg fikk en sånn på mail, be om tilbud, og bare for interesse for den siste boken vi trykte, den kostet 63 000 kroner, det var bare noe sånn agrestopplag, på Otta, og så 64 000 i Latvia. Men vi ville jo valgt Otta selv om det var kostet 75 000 på Otta og 64 i Latvia, for det er enklere å kommunisere med noen som er rett oppe i høyre der. Så med høy grad av automatisering, direktøren for Siemens Norge hadde et innlegg i Dagens Næringsliv i går, der han sa akkurat det samme, så blir det mindre forskjell. Arbeidslønningen betyr mindre. Vi kan utnytte kort vei til markedet. Den kleskjeden Zara, de gjør det. De produserer alt i Europa. Og det er veldig uvanlig for alle tekstil. Altså, for 50 år siden så lå det en tekstilskjortefabrikk her borte i Molde, sant? Jeg tror det er der som politistasjonen ligger nå. Så forsvant det på grunn av lavere arbeidslønninger i Kina.
Nå kommer det tilbake igjen på grunn av automatiseringen gjør at lønningen ikke betyr så mye. Pluss det de ser, at hvis de har sluppet opp for høstjakker allerede nå, så kan de sette i gang produksjonen og så ha en ny leveranse neste uke. For det er det kort vei fra produksjonssted til butikkene. Kinesiske PC-fabrikanter lager nå fabrikker i USA. Det er outsourcing, men det er outsourcing motsatt vei. Hvorfor gjør de det? Jo, det er fordi at PC er et, det er selvfølgelig det er et holdbart produkt. Men hvis du lager en PC i dag, så vil du gjerne selge den i dag. Du vil ikke at den går på en båt som tar 3 måneder fra Kina og til USA. Så når du er nær markedet, så kan du produsere mye mer ut fra demand. Og da kan du også tilby kundeorientering, bestemme hva du skal ha i din egen PC. Det er jo derfor mange japanske bilfabrikker er i Europa. Det er fordi at kundene har begynt å sagt, nei, jeg vil ikke ha den blå bilen, jeg vil ha en rød bil, og jeg vil ha sånn og sånn stereoanlegg, og sånn navigator, og skinnseter, og så videre. Og eneste måten for det til på, hvis ikke kunden er ekstremt tålmodig og venter 3 måneder, det har bilfabrikker i Europa. Så godtar kunden at, ok, jeg spesifiserer bilen, jeg venter 2 uker, så får jeg den. Men ikke 3 måneder. Kort vei mellom design og produksjon snakket vi om, at det er nyttig. Da betyr lønnsforskjellen mindre. Så dagens tema er insourcing. Fabrikker flytter fra Mexico til USA. Ja, en av grunnene er at arbeidslønningen i USA er ganske lave, og de er litt høyere i Mexico. Og med lave lønninger i USA og høyere i Mexico, så er det marginal lønnsforskjell. Men så er det fordel å ligge i eget land, med kort vei til marked. Så på en side kan du si at IT gjør det mulig å ha produksjon i andre land, så mange verft har produksjon i Romania. Og da har de Skype-møter hver dag, de sender tegninger på nett, så IT har gjort det mulig å outsource. Men samtidig så gjør den automatiseringen som kommer med IT, gjør at det lønner seg å gjøre det hjemme. Så IT virker begge veier. Og på Kleven nå så sveiser de med roboter. Kleven verft der borte. Og da gjør det også at arbeidslønningene betyr mindre. Så IT trekker begge veier, mulighet for å outsource, men også mulighet for å insource på det du får automatiserte tjenester. Yes, nei, nå er det sent på dag, og nå er klokken viktig. Vi har litt god tid. Vi har nå kommet til og med helt til kapittel 57. Og noen av de her er ganske korte kapitler, så jeg tror nok vi... Jeg har liten lyst til å begynne på et nytt kapittel nå. Så jeg tror vi gir oss for i dag, og så snakker vi om cloud neste gang. Det blir på mandag. Jeg lurer på en ting. Sånn som de slidene som du har der, til eksamen, holder det med å gå gjennom de slidene og nei. Det dekker? Nei, du bør lese boken. Man bør gå gjennom boken. Ja, helt sikkert. Du har problemer med å klare det bare med slidene. Men selvfølgelig har du vært på forelesning også, så er det nok bedre altså. Men boken utdyper mer, sant? Altså, der det er 650 sider, og her det kanskje, jeg vet ikke, 600 slide. Men det står mer på en side enn på en slide altså. Ja. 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 Yes, nei, men da tror vi kort og godt gir oss.